Vips presenterer for deg som har den med kamfer. Hvis du kan legge fra deg det der kryssordet bitte litt, så skal jeg forklare deg dette. Dette her, det er meg. Ikke sant? Ja. Denne her, dette er deg. Ja, takk. Så kan du gi meg de der kamferdropsene som du har i lommet. Dette, det er de 200 som jeg skylder deg. Ja. Nei, jeg er ikke på programbladet. Jeg har jo gula ut i det. Ja. Yeah. Så går jeg inn i appen, så skriver jeg 200. Mm. Og sender til telefonnummeret ditt. Så kommer de inn i bankkortet ditt. Gikk det for fort for deg dette, eller? Nei, nei. Jeg skjønner. Hva er det du holder på med tallerken? På tide å få seg Vips, sjekk ut vips.no/teksttv. Vips, så er det gjort. Jeg sa vips, så er det gjort!